I can feel the morning of a new day. That's about to begin. Bare ta så sette det litt og stable sammen litt annerledes. Nå har vi noen gode programmer for det. Det fikk ikke kognak den der. Har du kognak? Har du sikkert fikk kognak? Vil du ha kognak? Du restleder. Ser vi på metallet? Her reiseleder. Nei, du med. Ditt rom, ditt rom. Videre, ha med seg min. Skulle vi ikke ta en runde til å sette disse dyra? Det er for oss. Han kaller vi bare på pinnvinn, altså. Ja, ja. Nei, men det er ikke for at dette er rom. Vi blir målt på hvor mye vi kan romse. Og derfor registrerer vi det. Vi har åpnet for et samarbeid. Hvis vi har et tillegg, så kan vi gjøre et samarbeid. Og det er din samarbeid med det jeg skal i Norge. Og det kommer jeg til å rapportere til Inge Husefest i morgen til. Det ble en mail på akkurat det der, så har du skrevet. Ja, helt ok. Jeg skal ta en ny som mail. Helt ok, så går det til å velte på sykkel i morgen. Yes! Så tar det 5 timer, og det er jævlig tungt i partiet her nede. Oppøvende, så det er for videregående. Som okay, vil, så de som vil fortsette rundt kan gjøre det, og de som vil ha det litt roligere, de snur tilbake. Men hvorfor vil du ikke ha den der da? Nei, det var jævlig fint. Ja, det... Nice, det er fint. Ja, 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 det er fint. And I can feel the morning of a new light, a new light. And I reach out more. I can feel the morning of a new. Ja, bare stå rolig nå, så går den ut. Stå rolig nå, så går den ut. Nå går den ut. Nå går den ut. Stå bare helt rolig, så går den ut. Kjenn folken der, kjenn folken der. Takk for besøket. Ja, spennende. Det er skitvivig, altså. Når det gjelder det her, så er det...